jag ska bara resta här, men det kan komma att förbi kanter. Det ligger. Det var synd att inte batteriet var spänd. Då har vi haft en lång los på geit och två killingar här, så såg vi på pejlen att det var på tur rätt ner mot oss, så både Jonas och jag hört ett knäck nere rätt på andra sidan av vägen här, så vi bara satt egentligen och väntade på att det skulle komma över, och bikkja kom på pejlen och gick helt längs med vägen hela tiden bortover, så vi var helt klara på att det dukade upp varsmäll, så plötsligt får vi se att djur har kommit på andra sidan av oss, för där har de gått längs med vägen ett gott stycke bortover och står under över och på tur rätt emot, och då fick vi vinkla oss runt här, och det har varit lite vanskligt, för vi fick stoppa dem till slut upp i kanten på skoven där, och då blir det lite vanskligt att skjuta uppover, så jag hade ett lite dåligt skudd på killingen där, men jag såg ju att jag träffade den, och den ligger ganska säkert på de krullen där nu, men nu har vi fått koppla bikkja så inte den drog till geita, och så ska vi bara vänta lite grann för vi går ner där, men rimelig sikker på at den ligger bare rett inn i krullen der den forsvant. Vi får drøye inn litt, så skal vi gå ned og kikke. Skal vi se om vi ser ut til killingen. Den ligger der. Den ligger der. Så flink, ja. Ja, det var helt greit, det skuddet der, skjønner jeg. Det satt der det skulle, det tror du da. Helt greit, det med at han har stod litt på skrå. Ja, så flink da! Hæ? Fikk du fram til killingen? Ja, ja, det var det flink, kjekk. Ja. Det er første dyret ditt i år. Det er 10 og et halvt år gammel den dreveren, han hører meg for mye, så han begynner å bli litt... Begynner å bli litt sliten da, men han finner dyret han, så det fungerer som bare rakker ned med det. Ja. Ja, veldig behagelig og fin drever, ikke noe aggressiv på fall eller til folk i det hele tatt, så... Jeg har vært en litt sånn bygdejager da, når jeg jaga. Når han var i toppform, så var det bare å sette seg i bil og kjøre etter, men nå er han litt enklere å ha med å gjøre. Ja, det var bra. Det har vært vellykket dette. Han er fornøyd, han er typen der også. Da har han gjort jobben, så da er det tid for kos. Det har vært en
Geitekillinger, ganske bra størrelse til å være såpass tidlig jakta. Det med 1. oktober i dag. Det bokekilling, eller? Det geitekilling, så... Veldig vellykket dag, så da får vi bare reise ut på nytt jag. Nå skal vi nytt terreng. Kan være at noen så på et annet dyr. At dette bare var et støkk dyr. Vi var jo ikke skremt i det hele tatt, og det gikk jo tilbake for å se at det ikke hadde mye rart. Så nå har det gått på de her skjøtene også. Det var 120 meter på de der. Det var jo bare et dyr der. Så det som et smalt dyr. Det er jo ikke noe kris å skyte der, men vi prøver ikke å skyte huder i det hele tatt. Tidlig jakta enn oss, hvis vi klarer så skyter vi aldri under.